VM i Sør-Afrika kommer til å bli tidenes VM hittil. Det blir så spennende at jeg ikke klarer å være til stede. Og jeg tror, som selvfølgelig alle andre som holder med England har trodd i, siden 66, at nå blir det England. Men det blir jo selvfølgelig ikke det. De ryker jo på straffe i kvartfinalen. Så kommer det en overraskelse. Og hvis den kommer fra Afrika, så hadde det vært artig, synes jeg. Jeg gleder meg til å se de 2-3 nasjonene som spiller over evne. Fotball-VM starter 11. juni på Viasat 4 og Viasat Fotball.